I Sparebank 1 jobber jeg med dynamisk styringsprosjekter, som våre endringsprosjekter. Det jeg tror Sparebank 1 får ut av å utvikle lederne og ha fokus på en coachende lederstil, at du får mer tilfredse medarbeidere, og som får en indre drive for det de holder på med. De tre viktigste tingene med dynamisk styring engasjerte medarbeidere, coachende ledere og gode resultater over tid. Jeg trives godt i Sparebank 1-systemet, for jeg føler det en veldig jordnær organisasjon. Det kort vei fra medarbeiderne på gulvet opp til ledelsen, og jeg føler alle kan snakke med alle. I Sparebank 1 det mye gøy å finne på. Blant annet så har vi jo Holmenkollstafetten hvert eneste år, som en stor sosial happening for veldig mange her på huset. Jeg synes det helt fantastisk å være en Sparebank 1-er, spesielt med tanke på måten vi skal jobbe på i Sparebank 1 med endringsprosjekter og hvordan vi ønsker at lederne våre skal være. Det gir i hvert fall meg som medarbeider veldig mye ekstra energi.